Hallo YouTube, velkommen til episode 7 av Sly. Alt er på å si, Sly har vel, ja, Sly har et oppdrag til, altså har Murray et oppdrag. Det er kanskje lurt å bare bli ferdig med Sly-oppdraget, er det ikke det? Så slipper vi å være, oh god, vi ble sett. Jeg vet ikke hva han som gjør så vi ble sett, men et eller annet gjorde det, så vi ble sett. Ikke bra, mann. Oh god. Denne elefanten er litt farlig, altså. Og elefanten får vi se mer av etterpå. De som har spilt Sly vet vel hva jeg snakker om. Men dere som ikke har spilt Sly, stay tuned. Jeg gir ikke å spoile det enda, men jeg kan si at det blir litt elefantkaos her. Det kan jeg si. Er det hit vi skulle? Nei. Au. Åja, vi skal selvfølgelig hit. Det er noe vi skal få tak i dressen, er det ikke det? Jo. Hello, I'm here for the dance. Huh? Sorry, sir, but we have a dress code. You got a tuxedo? No. Sorry, pal. No tux, no entry. Så vi må ha en dress. Sorry, Sly. Somehow I totally overlooked the need for formal wear. That guy's not going to let you in without a tuxedo. Don't beat yourself up, Bentley. At a party this ritzy, there has to be a spare penguin suit around here somewhere. Try the guest house. Someone may have overpacked. Yes. Nå skal jeg gå og stjele litt sånn, skal jeg si? Skal jeg gå og stjele en dress, rett og slett. Det er ganske greit. Slipper å betale for den selv, for dresser er dyrt i dag. Men det er faktisk salg på Dressmann, hvis dere... Neida, jeg bare tuller. Det er ikke salg på Dressmann, det er ikke det. Det er... Tror du faktisk er jævlig dyrt på Dressmann? Jeg måtte bare slå til den. I just had to. It's so fun. It's so tending. Yes, skal vi se. Ok, Bentley. I'm in position inside the guest house. Have any intel for me? Well, I recommend searching all the rooms. It's statistically probable that each should hold at least one portion of a tuxedo. What do I look for inside the rooms? This isn't an exact science. Ransack the place until you find part of a tuxedo. Any plan which involves ransacking is okay with me. Yes, nå skal vi bare herpe rommet helt, bare for å finne det vi trenger. Basically. Ganske funny. Åh, shit, nå falt hun da. Tror det er greit å være oppe i lufta, siden det kommer så mange vakter her hele tiden. Shit. Det er litt farlig. Det er mange vakter innpå her, tror jeg. Ok. Dette er et veldig stealth-oppdrag, det liker vi. God, han så meg nesten. Gå og dø, din dumming! Ok. La oss bare herpe alt til vi finner en... Hva skal jeg si? Finner en del av dressen. Det er det vi skal. Gi meg en dressdela! Det hadde vært veldig sært hvis jeg hadde logget i badekaret. Men det gjør det ikke da. Where could it be? Her kanskje. Det hadde gitt mening, men. Ikke funnet noe dress til. Der var den. Åja, det er faktisk jakka. Den er ganske kjekk av. Nå mangler vel bare sløyfe, sko, bukse, eller noe sånt. Ja, jeg vet ikke hva alle delene er for noen gang. Shit. Nå kan vi ta ut... Nei, vi går inn her vi. Jeg ombestemte meg. Her er det en del vakter, men de kan jo bare drepe.
De er sånn ikke så farlige som han store nesvingvakten. De er veldig OP, altså, de store. De her er ikke noe vanskelig å ta. Vil du slåss, eller? Det er veldig gøy å slåss med de. Så begynner jeg å rasere rommet. Gi meg en del, da! Skal på party, jo! Knuse TV-en! Den så veldig dyr ut, den TV-en der. Kom igjen! Ok, da må du være oppe i senga. Det er varmeskjell. Var det? Skjorte! Ok, nice! Vi fikk en skjorte. Alright. Olerate. Så er det inn her. Dette er Rajan sitt rom. Han er veldig bevokta og... Så her sånn er det litt verre å stjele ting. Jeg husker veldig godt hvor den der delen lå. Det husker jeg. Den ligger her oppe. Han da må du vel lure... Nei. Du må snikke deg bak en sånn der. Så må du opp her, og så må du bare... Ja da, det gikk. Skal se, hva er det han har for noe? Nei, barn. Jeg husker det enda. Han har dansesko. Det er ganske nice. Det tror jeg vi trenger. Vi skal jo tross alt... Wow! Vi skal tross alt på party! Gå og legg da. Det er kanskje ikke lurt å gå ut hit. Vi får bare slåss på han. Jeg fikk dratt den. Ok, da er vi ikke redde lenger. Jeg er ikke noe redd, ja. Ok, da er det to rom til, faktisk. Sånn, nå kan du velge hvem av de du skal drepe. Da tar du selvfølgelig han tøffeste. Det gir vel litt mening. Det synes i hvert fall jeg. Den dumme gris. Han var ikke en gris, da. Men han var nesten en gris. Hvor er klesplagget ditt? Kanskje han gjemte det under puten? Gjorde han ikke. Oi, der var han. Hansker, ja. Da mangler vi... Vi mangler sløyfe. Det er det vi mangler. Sløyfe, selvfølgelig. Yes, jeg regner med at sløyfa er her inne. Vi får bare se. Her er det faktisk bare én vakt. Det er ganske greit. Da kan vi begynne å ransake rommet. Da fikk vi den. Det var sløyfa. Bowtie. Da har vi alt. Yes, da har vi faktisk dress, og da kan vi gå på ball. Når vi vil. Hvis vi vil på ball i det hele tatt, da. Vil vi egentlig det? Ja. Det er litt artig å gå på ball, da. Møte damene, danse, ja. Du vet, det samme gamle. Var det ned? Ja, det er ned her. Holdt opp å gå for langt, det hadde vært litt fløyt. Det har skjedd før at jeg ikke har stesen, så rotet meg bort i spill, altså. Det har skjedd før. Dessverre. Nå fikk vel han, ja, har vi ikke en nytt oppdrag, nemlig det å gå inn og danse. Det er, jeg kan godt ta det før vi avslutter da, sånn, siden det på en måte henger sammen med det oppdraget som vi tok nå og grei. Så har vi, oi, så er vi kind of ferdig med Sly for, hva skal jeg si, første perioden av episode 2. Ja, det blir vel riktig å si det sånn. Jeg liker ikke den plassen her, for det er sånn at vi vakter oppe på... Taket, det er litt sånn irriterende egentlig, fordi det er mye farligere. Skal vi se om jeg kan få tak i den. Nei, fikk ikke flaska. Men det går bra, det går veldig bra. Da skal vi gå inn og danse. Vi må kanskje gå og skifte først, da, Stai. Han gjør vel det i farta. Han bare, yo, yolo. Du har din tuxedo nå, sir? Selvfølgelig gjør jeg. Jeg er her til å danse. I'm here to dance. Then come on in.
Takk for det. Vi fikk lov til å komme inn og danse, det ikke dårlig. Se der, så swaggy. All right, I know just the girl for the job. Constable Neela, you look lovely this evening. I'm sorry, do I know you? I used to chase after you back in Paris. Paris? Sly Cooper? You aren't by any chance here to turn yourself in. Old Ironsides would fall out of her dress. As good as that sounds, how about a dance first? Enchanté. Enchanté. Det bare å trykke på knappen som kommer opp, det ganske lett. Trekant, trekant, trekant. Den lett. Se, jeg kan danse, folkens. Der rett og slett bare huskegreier, sånn. Hehe, Ope. Runding, trekant, runding. Runding, trekant, runding. Are you using me to get at old Ironsides? Yes, I am. Yes, I am. Not at all. Trekant, X, trekant. Trekant, X, trekant. Lovely. Jeg glemmer at firkant runding X, den kommer senere her. Okay. Nice. Det ganske lett å danse i det spillet her, som dere ser. Det er ikke noe problem å danse. Så nå kan dere gå ut og danse med damene. If only you moved spice shipments as well. Silence. Okay. Du, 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 du. Ok, jeg fikk riktig. Tydeligvis. Det er noen ganger jeg bare, hæ, hva var det igjen? Og så bare trykker jeg på en random-knapp, og så får jeg riktig knapp. Det er ikke dårlig den, da. Men det blir litt sånn stille når du skal gjøre det her, altså, for du må være så sykt konsentrert hele tiden. Det skulle vært sånn mulighet til å bare spinne dem rundt, bare trykke på sirkel, jeg bare spinte øye. Jeg feilet på avslutningen. Thank you. That was delightful. Thank you, Constable Neela. After all, it takes two to tango. Yes, and three is always a crowd, Neela. Your friend here is quite an accomplished dancer. I tried to make him look good. Please, Neela, his skills far surpass you. Perhaps later you and I might share a dance, Miss... Miss Fox. Carmelita Fox. And I accept. Yay! Nå fikk vi en dans. Ikke dårlig. Nei, det er ganske nice det der. Men jeg tror vi skal avslutte episode 7, er vel dette? Her. Så tusen takk for at du har følt med. Husk å trykke på liker og abonner, så snakkes vi. Ha det bra.